Hei, og velkommen til en ny Kasper på kjøkkenet. I dag så skal jeg lage fisk, og det er steinbittfilet. Og med dette her så skal jeg ha pommes frites, eller pommes frites som det heter. Man skal ha paprika og champignoner og squash. Så la oss starte. Så da begynner man å kutte opp champignonen da. Jeg pleier å bare kutte det sånn, på den måten her. For det krymper, så krymper jo i stekepanna. Så da spiller det egentlig ikke rolle hvor stor de er, for det krymper jo. Neste ut er squashen. Skjærer på nesten det samme måte. Så da tar vi sånn cirka halve av squashen her. Deler den i to. Skjer det først over sånn her. Og etter det så skjer vi den på langs. Og til slutt så er det jo paprika. Veldig viktig å ta bort det som er midten her, for det er veldig mye frø. Når frøene er sånn delvis borte, så pleier jeg å ta bort det som er ekkelt inni her, da. Skjærer man på samme måte som man gjorde med squashen. Så når det er skjært opp, så er det på tide å krydre fisken. Slik. Så jeg krydrer sånn jeg alltid gjør. Jeg er veldig glad i grillkrydder, så da blir det grillkrydder på det her også, og pepper. Prøver jeg å ta litt pepper, jeg pleier alltid å ta litt mye med uheld, men jeg skal prøve litt forsiktig den gangen her i hvert fall. Så når det har gjort, så er det bare å snu dette, og så gjør man det akkurat samme på andre siden. Fersk grillkrydder, det er veldig godt med grillkrydder. Mange av dere som lurer, hvorfor bruker du så mye grillkrydder? Der fikk dere svaret, jeg er veldig glad i grillkrydder. Der var det litt mye da, så det skal du ha for det der, den delen var litt mye, så da kan vi smøre litt ute. Og så er det så klart litt pepper. Glemte jeg å si det også, men jeg skal ha lime på dette her etter hvert da. Så la oss steke fisken. Da setter jeg plate på 9, for da blir det fortere varme. Og for mange av dere som vet det også, så er jo jeg veldig glad i smør. Så jeg kommer ta litt mer smør enn det man normalt skal ta. Og da er det bare å vente til at platen blir varm, slik at man kan begynne å steke denne fisken her. Da har det blitt varmt i platen her, så skal vi ta og legge på fisken. Skru ned platen til 6. Jeg glemte å si det, jeg skulle ha syltet agurk til dette her, og lime og chili, hvis ikke jeg sa det på starten, så vet dere det nå. Så det jeg pleier å gjøre er å egentlig bare snu den sånn her, slik at det ikke brenner seg fast i plata, for det er veldig kjedelig, for da går den i biter. Stor sannsynlig så går den her i biter, fordi det får jeg alltid gjøre det når jeg lager, men prøv å unngå det hvis du klarer det. Nå har jeg snudd den to ganger, jeg snur nå tredje gang her for å passe på at den ikke setter seg fast. Det lukter allerede godt der, når det begynner å bli litt nærmere klar, så skal jeg ta litt, hva heter det, lime over da, for å få litt sånn syrlighet i smaken. Da tenkte jeg å snu den, fordi nå har jeg snu den sånn 4 ganger sånn cirka. Nå skal jeg egentlig stekes til den blir gjennomstekt, og ettersom det ikke skal ta så lang tid, så klipper jeg over til at den er gjennomstekt. Da har det stått litt, da er det på tide å ta lime forsiktig over. Og så tar vi og snur dette her, før man legger her over til et tallerken. Da er det på tide å legge det her på tallerken. Så er det på tide å steke det sunne greiene, som er champignon, squash og paprika.
Det er egentlig bare å ta og steke dette her til at egentlig alt har blitt litt varmt. Dette her går ganske kjapt, og når dette her er ferdig, så er egentlig maten ferdig. Jeg har jo allerede, eller kjæresten har jo hatt og spist før meg, eller hun har spist før meg, og da har hun laget pommes frites, så pommes frites er ferdig. Så det her blir ganske godt her. Da begynner dette her å bli ferdig, så er det bare å ta over til tallerken, så skal dere få se hvordan det ser ut. Og det der vil jeg egentlig lage, og så er det veldig sunt og godt, fordi fisk er sunt, og grønnsaker er sunt. Så la oss ta over her til tallerken. Da var maten klar, og jeg håper dere synes dette var bra. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tommel opp, så pleier jeg å si kommentere nede i kommentarfeltet til nye ting jeg kan teste ut. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny episode av hva jeg lager. Ha det!